Det er snart jul, og i denne videoen skal vi lese teksten til en veldig fin norsk julesang som heter «Tenner våre lykter». Denne sangen finnes i mange ulike versjoner, og den vi skal se på i dag er en versjon som er fremført av Marit Larsen og bandet Kråkesølv sammen med Kringkastingsorkestret. Kråkesølv, det er et band som synger på Bodø-dialekt, så nå er det tid for julesang og dialekt. I beskrivelsen under videoen vil du også finne en PDF til denne leksjonen med vokabular og øvelser til sangteksten. Så hvis du klikker på lenken under videoen, legger du bare inn navnet ditt og din e-postadresse, og så vil PDF-en havne direkte i din inbox. Etter det vil du automatisk motta mine nyhetsbrev og andre læringsmaterialer og feedback sessions som jeg bare gir til mine abonnenter. Og du vil bli informert før alle andre om når jeg åpner opp registreringen til mine kurs. Men nå skal vi altså snakke om julesang og dialekt. Denne julesangen som vi her skal snakke om er en sang som jeg gjerne ville vise dere i videoen, men copyright, ikke sant? Det er et problem å spille av andres musikk i sin egen video, så dere får bare gå til denne videoen her, som jeg har selvsagt gitt lenke til under videoen, som du finner i beskrivelsen under. Så hør på sangen først, før du ser resten av videoen, for da får du litt mer følelse av hva vi snakker om her. Fordi nå skal vi altså lese teksten, og vi skal kommentere de dialektaspektene også, som vi finner i teksten. Så sangen heter altså «Vi tenner våre lykter», eller «Tenner våre lykter», jeg vet ikke om det. Vi har «vi» i titlen. «Tenner våre lykter» er det kanskje uten «vi», men ok. Første vers går sånn dette, på Bodø-dialekt. Jeg skal ikke synge, jeg kan fremføre på Bodø-dialekt. Så «sneen dalte lett og fin, og strøk blitt mot ruta mi. I morges da jeg drømte på mi pute. Vi tok skjerf og votta på, hasta veldig med å gå, snart var det 1000 barnespor der ute.» Det var min Bodø-dialekt. Jeg kommer ikke fra Bodø, men jeg har bodd der, så kanskje jeg har den litt inne. Så la oss kommentere her. Sneen. Snøen, ikke sant? Sne. Noen av oss sier også sny der oppe, så du finner alle tre. Den dalte lett og fin, så dale det er å falle forsiktig. Altså, snø faller jo ikke like fort som regn. Den daler. Og den er lett og fin, ikke sant? Og strøk blitt mot ruta mi. Dette kommer fra verbet å stryke, som er på en måte veldig lett ta på noe, ikke sant? Klappe et dyr, stryke en hund, det er det samme som å klappe en hund, eller en katt, for eksempel. Og strøk blitt mot ruta mi. Hva betyr blitt? Veldig ofte kan vi bruke ordet bli. Altså, han er en bli person. Hva betyr det? Å være en bli person, det er å være en person som er veldig smilende, som ofte er i godt humør. Og her har vi å stryke blitt, som det er å stryke på en veldig skånsom og fin måte mot ruta mi. Ruta, det er da glasset på huset, ikke sant? Vinduene på huset. Og så har vi i morges, da jeg drømte på mi pute. I morges. Det betyr altså da denne morgenen. Denne morgenen. Så vi har flere måter å si denne morgenen. Vi kan si i morges. Vi kan si i dag tidlig. Eller vi kan si om morgenen i dag eventuelt. In the morning, ikke sant? Det vi ikke kan si er i morgen, fordi hvis du sier i morgen, da betyr jo det noe annet. Så det er et uttrykk som er reservert for en annen betydning, som er dagen etter i dag, tomorrow. Men generelt, hvis du snakker om ettermiddagen i dag, så er det jo da i ettermiddag, ikke sant? This afternoon. Og så har vi om ettermiddagen, som er generelt. Eller vi kan si i kveld. Det er kvelden i dag. Og vi har i natt med to T-er, skal det være. I natt, det er i natta i dag, eller den som var, eller den som kommer. Ikke sant? Så her har vi altså ubestemt form på substantivet. Kveld, natt, ettermiddag, og så må vi ha bestemt form dersom vi bruker om morgenen. Eller om kvelden, om ettermiddagen.
I morges, da jeg drømte på mi pute. Mi pute, det jo da feminin. Dette ville vi ikke sagt i Oslo, fordi vi i Oslo sier puta mi, ja, men vi sier min pute. Så hvis eiendomspronomene står foran substantivet, i Oslo bruker vi aldri mi eller de, bare hvis det står etterpå. Så det litt sånn irriterende fenomen å forklare det til studenter, men vi setter bare mi etter substantivet. Og så har vi æ. Hva betyr æ? Jo, æ, det jeg på nordnorsk. Så vi har stor variasjon i personlige pronomener på norsk. Og her ser du altså pronomenene du finner på bodødialekt og nordnorsk generelt. Så du har for eksempel da æ. Jeg kommer fra Bodø, og det meg, og så har du, det han, eller ho, han, ho. Vi, oss, dokker, så dokker jeg fra Bodø. De eller dem, og de er dem. Det da, det kan være dem i subjektform, men det kan også være de i subjektform. Så i Bodø hører jeg begge deler. Jeg har sett de, eller... Dem er her nu. Dem er her. Dem er fra Bodø, for eksempel. Vi tok skjerf og votta på. Votta. Hvilken form av substantivet er dette? Så, å ta på seg, ikke sant? Skjerf rundt halsen, og votter, det da det vi har rundt hendene. Det votter, eller votta. Og votta med A-endelser. Hva betyr det? Er det bestemt entall, som i jenta, kua, boka? Nei, det er ikke det. For når vi har A-endelser på nordnorsk, så er det ofte flertall. Så, her har vi flertall av hankjønn på nordnorsk. Så vi sier altså en vått, to våtta. En lyd, to lyda. En bil, to bila. En stol, to stola. Ok? Og jeg kan også nevne at vi da i bestemt flertall får disse endelsene, så lyktan, våttan, lydan, bilan, stolan. Ikke stolen ned, fordi her har vi noe som heter apokope, hvor man altså kutter ut e i slutten av et ord. Så da blir det lyktan i stedet for lyktan ned. Lyktan, våttan, lydan, bilan, stolan. Hasta veldig med å gå. Hasta, det betyr å skynde seg. Jeg hastet. Jeg hasta med å gå. Snart var det 1000 barnespor der ute. Hva, ikke var. Så veldig ofte på nordnorsk kutter man altså ut r i slutten av verb, og spesielt i presens, men her har vi også hva, ikke sant? Så hva er det du vil høre i, faktisk, på de fleste norske dialekter, i stedet for var. Snart var det 1000 barnespor der ute. Og refrenget, det går sånn her. Så, og vi tenner, vel, og vi tenn lyktene våre når det er mørkt nå. Og når alle lyder pakkes inn i vatt. Ja, vi tenn lyktene våre når det er mørkt nå. Kanskje lys de helt til kvelden sier godnatt. Så, lyktene våre, ja, vi, hva gjør vi med dem? Vi tenner dem. Hva har vi her? Her har vi altså presens. Tenn. Det kommer fra å tenne. Altså vi lager et lys. Vi setter på et lys. Light a fire, ikke sant? Tenne et lys. Så det vi har på nordlandsdialekt, det er A-endelser. I, ikke alle ord i presens, ikke alle verb i presens, men mange. Så mørkna, ikke sant? Det mørkner på Oslo-dialekt. Det mørkna. Det mørkna klokka fire i dag. Og så har vi hasta fra verset. Haster med å gå, skynder seg. Er det? Andre eksempler. Ønska. Jeg ønska meg en bil til jul. Til jul. Og jeg jobba i en bank. Jobba her, det er jobber, som Oslo. Og så har vi i tillegg verb som er er-verb. Her kutter vi altså ut R i slutten av presens på nordlandsdialekt. Og det som skjer da er at vi får tenne lyset, men
det som også skjer at de også på Bodø-dialekt har apokope, og derfor blir det tenn. Så vi tenn lyktene våre. Vi tenn lyktene våre når det mørkner. Så da har vi to varianter av presens. Den som har bortfall av R og apokope, tenn, og så har vi det som har A-endelser, mørkna. Og så har vi et eksempel til, lys. Hvor fant vi den? Kanskje lyser de helt til kvelden sier godnatt, ikke sant? Kanskje lyser er det de sier her, og lys på Bodø-dialekt. Og her ser dere også at de synger vi tenn lyktene våres. Dette er da lyktene. Hva er en lykt? Jo, en lykt, det er en, på en måte en boks med et lite lys inni. Så det er som regel da med et lite glass, en liten glassboks på en måte, hvor du kan ha et lys som du setter ute. Det er en lykt. Så det er jo det sangen handler om, ikke sant? Å tenne disse lyktene. Det kan være et levende lys, eller det kan være et batteridrevet eller strømdrevet lys. Så det kommer opp, men det er inni en liten sånn glassboks. Vi tenner lyktene våre, altså våre lykter, er det vi skal se i neste refreng, fordi i neste refreng så er det på Oslo-dialekt. Og når alle lyder pakkes inn i vatt, så i vatt, det er, vatt er det samme som cotton wool på engelsk. Det er en sånn, ja, når du har bomull i sin råe form, ikke sant, så er det vatt, vi kaller det. Ja, vi tenner lyktene våre når det mørkner, og du kan jo kommentere det også, mørkne, ikke sant? Jeg har en annen video som du kan se oppe i hjørnet her av videoen, som handler om dynamiske verb. Så dette er et eksempel på et dynamisk verb. Fordi vi kan si for eksempel å mørkne i stedet for å bli mørkt. Så i dag mørkner det klokka 5, for eksempel. Og i desember i Oslo så mørkner det veldig tidlig. Det mørkner 3:30, faktisk. Og i Bodø, for eksempel, så mørkner det klokka 1. Det er litt lys mellom 11 og 1 i desember, men det mørkner veldig, veldig tidlig. Det blir mørkt. Og så kan vi si lysne, det blir lyst. Så i Bodø da, for eksempel, så, så lysner det vel sånn cirka klokka 11 nå i desember, og det mørkner klokka 1. Vi kan si våkne, det er å bli våken, og klarne, det er det som kan skje med været, ikke sant? Etter det har regnet, så kan det klarne på himmelen. Vi kan si surne, melken har surnet, eller atmosfæren, altså stemningen har surnet mellom de to presidentene. Eller vi kan si friskne til. Så av og til trenger disse dynamiske verbene også en preposisjon. Vi kan ikke bare si friskne. Så pasienten har frisknet til, kan vi si. Kanskje, ja, så kanskje lyser disse lyktene helt til kvelden sier godnatt. Og så har vi vers nummer to, som synges av Marit Larsen. Hun kommer fra Østlandet, så hun snakker bare, eller hun synger på standard østnorsk dialekt. Først så trakk vi kjelken opp. Først så trakk vi, dette kommer fra å trekke, som betyr å dra. Da er det ikke dra som i forlate et sted, reise, men å dra noe opp. En kjelke, det er jo det vi aker på. Vi aker med en kjelke. Altså, hva er å ake? Og det betyr å gli nedover snøen på en bakke. Kjøre kjempefort ned på snøen. Veldig gøy. Det er noe som er kjempegøy for barn. Å ake på for eksempel en kjelke. Man kan ake på andre ting også. Men en kjelke er da ofte en sånn konstruksjon av tre og metall som man kan sitte på. Så vi trakk kjelken opp på en diger bakketopp. Diger er et synonym for stor. Det betyr veldig stor. Bakketopp, altså en liten, ikke liten, men det kan være en, på toppen av en bakke, ikke sant? Hvor du kommer på toppen, og så kan du kjøre ned. Og så suste vi av sted langt ut på jordet. Og så bar det opp igjen, snart var vi på topp igjen. Så lo vi mens vi akte små og store. Så suste vi av sted. Så suse betyr å liksom kjøre kjempefort.
Og av sted, det betyr da away eller off på engelsk. Så we ran off, we ran away. Så det litt vanskelig å forklare av sted på norsk. Det bare noe vi ofte bruker etter å gå og løpe. Som dette. Langt ut på jordet. Hva et jorde? Jordet en ofte et flatt område med dyrket mark. Dyrket mark betyr at det brukes til landbruk. Et jorde, så det kanskje om sommeren brukt til å dyrke hvete eller andre kornsorter. Det et jorde. Og så bar det opp igjen, og bære kommer dette fra. Vi sier at det bærer oppover. Det betyr at det går oppover. Så i stedet for å si at jeg går opp, så kan vi si at det bærer opp. Dette avansert, men det en måte å snakke om at man beveger seg uten at jeg eller vi eller et menneske subjektet i setningen. Og så bar det opp igjen, altså de gikk opp igjen til bakketoppen. Snart var vi på topp igjen. Og så lo vi, lo fra å le, ikke sant? Mens vi akte små og store. Mens da while på engelsk. Og akte kommer fra å ake. Små og store. Det var ikke bare barn, det var kanskje voksne også, foreldre og barn som lekte sammen. Og refrengen kommer igjen. Og så har vi siste vers, igjen på Bodø-dialekt. Vi har laget oss et slott, som vi syntes ble stort og flott, med prinser og en snedronning så vakker. Snart tar snødagen farvel, vi må hjem, nu det kveld. Vi ser på himmelen at det lir og laker. Så vi har laget oss et slott, laget, i stedet for laget. Det vil du høre på veldig mange dialekter, at mange sier laga. Det litt mer radikalt språk, litt mer sånn ikke-Oslo-dialekt. Og et slott, det jo noe man kan lage av sand, eller av snø, for eksempel. Så det der hvor konger og prinser og prinsesser bor, ikke sant? Som vi syns blei. Ofte har vi en diftongvariant av e-ord, så vi kan veldig ofte si ble eller blei. Eller vi kan si sen, sein, vi kan si ren, rein. Så dette, mange e-ord finnes og med en diftong-variant på mange andre dialekter. Som vi syns ble stort og flott, med prinser og en snedronning da, så vakker. Snart tar snødagen farvel. Snødagen, det ikke noe vi pleier å si, men en dag med snø. Å ta farvel, det da å si ha det, ikke sant? Vi må hjem, nu det kveld. Så nu, det da ordet for nå på Bodø-dialekt. Hvis du drar til Tromsø, så sier de nå, nå. Så vi har nå, vi har nu, vi har nå, nu, nå. Nå, nu, nå. Vi ser på himmelen at det lir og lakker. Lir og lakker, det ikke veldig vanlig å si. Det betyr å gå jevnt mot et tidspunkt. Så vi ser på himmelen at det blir mørkt, og ok, det går jevnt mot det tidspunktet. Så da har du fått en liten innsikt i generelt nordnorsk, Bodø-dialekt spesifikt, og så håper jeg du likte denne sangen, Vi tenner våre lykter. Jeg synes det en av de fineste norske julesangene, og den, ja, jeg kan jo si hvor den fra, det kommer egentlig fra en barne-tv-serie som heter Skomaker Andersen, som var en sånn julekalenderserie som ble laget i Norge på 70-tallet, en veldig sånn klassiker. Så til den serien ble altså denne sangen laget. Og det en sang som alle i Norge, eller de fleste i Norge, har et forhold til. Så alle har hørt denne sangen. Jeg håper dette var en interessant video for deg. En video med et litt annet format enn mine videoer til vanlig pleier å ha, ikke sant? Så som sagt, du kan finne en PDF med vokabular og øvelser i beskrivelsen under videoen. Og hvis du også vil trykke like og subscribe, så blir jeg selvsagt veldig glad for det. Så da vil jeg bare ønske deg en riktig god jul, og så ses vi i en annen video.